Velkommen til dette webinaret for fagskoler. Noen av dere har kanskje allerede vært på fokusseminar med lansering av studiebarometeret for fagskolestudenter, mens andre tar morgenkaffen til dette webinaret. Det er mye som skjer i fagskolesektoren for tiden. Flere har fått øynene opp for fagskolesektoren med satsing fra regjeringen og mange søkere til utdanningene. Dette er første gang vi som jobber med fagskoleutdanning i NOKUT har et så stort webinar, og vi synes det er veldig kjekt at det er så mange som er interessert i å delta. Jeg heter Kari Zakariassen, og jeg fungerer som seksjonssjef for seksjon for studieprogram i avdeling for regelverk og tilsyn i NOKUT. Vår seksjon jobber blant annet med akkreditering eller godkjenning av studietilbud, og med veiledning og tilsyn på studieprogramnivå. Med meg på denne fellesdelen av webinaret har jeg Hege Brodal, som er seksjonssjef for seksjon for institusjoner. Den seksjonen jobber blant annet med fagområdeakkreditering, med veiledning og tilsyn på institusjonsnivået, med fagskoles kvalitetsarbeid og kvalitetssikringssystem. I denne fellesdelen skal jeg si litt om den nye fagskoletilsynsforskriften, om ny akkrediteringsmodell for fagskoleutdanninger og om veiledningsmaterialet vårt, før jeg gir ordet til Hege. Hege vil snakke om fagområdeakkreditering og tilsyn med kvalitetsarbeidet på fagskole. Etter denne fellesdelen går alle til den sesjonen de har meldt seg på. For denne fellesdelen er Nina Asimi teknisk ansvarlig, og hun skriver e-postadressen sin i chatten, så hvis dere får tekniske problemer, så kan dere ta kontakt med hun enten på chatten eller på e-post. Og det er fint om alle muter seg selv, sånn som dere er nå, for det kan bli litt støy når det er mange som er samlet digitalt. Og mute-knappen, den er nederst til venstre i bildet. Den nye fagskoletilsynsforskriften trådte i kraft 1. august i år. Og i den nye forskriften har vi jobbet mye med klarspråk og oppbygging. Det har vi gjort for at det skal være lettere å forstå og følge regelverket. I den nye forskriften har vi gjort det tydelig at kravene gjelder for drift av fagskole. Og det er nå tydelig at alle kravene skal være oppfylt hver dag så lenge fagskolen tilbyr fagskoleutdanning. I den nye forskriften har vi også vektlagt at kravene er krav til handling. Og det henger også sammen med at kravene gjelder for drift av fagskole, og ikke bare på akkurat det tidspunktet når fagskolen søker om akkreditering, eller når det er tilsyn med fagskolen. I høst innfører vi også en ny modell for behandling av søknader om akkreditering av fagskoleutdanninger. I den nye modellen ansvarliggjør vi fagskole i større grad enn før, ved at vi sjekker færre krav. En av de største forskjellene fra tidligere er at vi i den nye modellen bruker panel av sakkyndige. Hvert panel behandler mange søknader, og vanligvis så er det et sted mellom 8 og 15 søknader i hvert panel. Panelet har en overordnet kompetanse på fagområdet søknaden er fra. Den nye modellen har kortere saksbehandlingstid enn den gamle modellen. Og han skal også sikre likebehandling, ettersom det samme panelet vurderer flere søknader samtidig. Nye søkere som ikke allerede har en akkreditert fagskoleutdanning, og som dermed ikke er en fagskole ennå, må gjennom en mer omfattende prosess, som også tar lengre tid. Det er mye som er nytt i høst, og det siste jeg skal snakke om i dag, er det nye veiledningsmaterialet vårt. Vi har, etter tilbakemelding fra dere i fagskolesektoren, lagd mye nytt skriftlig veiledningsmateriale. Vi håper mange av dere allerede har tatt det i bruk, og at dere er fornøyd med det. 1. I vår lagde vi et informasjonsbrev som går gjennom den nye fagskoletilsynsforskriften, paragraf for paragraf. Dette har blitt sendt til alle fagskoler på e-post, og det ligger på nettsiden vår. 2. Vi har lagd en egen side som heter Regelverk for fagskoler på nettsidene våre. Der ligger det mange artikler som gir veiledning om sentrale temaer for fagskoler.
For eksempel veiledning i regelverk med opptak, styrets sammensetning av oppgaver, studentenes læringsmiljø og fagskolens kvalitetsarbeid. Og vi vil fortsette å publisere flere tekster på disse sidene etter hvert. 3. Vi har lagd en spørsmål- og svarside på nettsidene våre, hvor vi svarer på noen av de spørsmålene vi oftest mottar om fagskoleutdanning og også om koronasituasjonen. 4. Vi har lagd en ny søkerveiledning om hvordan man kan søke om å bli fagskole og om akkreditering av fagskoleutdanning. Etter tilbakemelding fra flere fagskoler har vi delt veiledningen vår i regelverksveiledning, som man altså finnes på nettsidene i artikler og i informasjonsbrevet, og i prosessveiledning, som går gjennom trinn for trinn hvordan man søker om akkreditering av en fagskoleutdanning. Sist, men ikke minst, har vi laget informasjons- og veiledningssider om tilsyn med kvalitetsarbeid ved fagskoler og om fagområdeakkreditering, som Hege skal snakke litt mer om. Vi mottar veldig gjerne tilbakemeldinger på hvordan dere synes veiledningsmaterialet fungerer. Og dette webinaret er også kommet i stand fordi dere har etterspurt veiledning, og fordi at vi ser at påmelding til webinarer eller seminarer som vi tilbyr er stor. Da gir jeg ordet videre til Hege, seksjonssjef for seksjon for institusjoner. Tusen takk, Kari. Hei og velkommen til webinar fra meg også. Det er veldig flott å se at så mange har ønsket å delta på dette webinaret. For meg, som har ansvaret for fagområdeakkreditering og NOKUTs tilsyn med kvalitetsarbeid, er det ekstra gledelig at så mange av dere ønsker å ha meldt dere på sesjonene som dreier seg om dette. Gjennom en fagområdeakkreditering har fagskolen vist at fagområdet har et solid fagmiljø, og at kompetanse og rutiner er på plass, slik at de selv kan gjøre alle de vurderingene som NOKUT ellers gjør når vi behandler søknader om akkreditering av fagskoleutdanninger. Sånn sett er fagområdeakkreditering et kvalitets- og tillitsstempel som NOKUT har gitt til disse fagskolene. Det er flere fordeler med å ha en fagområdeakkreditering. Fagskoler med fagområdeakkreditering kan raskere tilby nye utdanninger eller gjøre endringer i eksisterende utdanninger, og raskere opprette kortere utdanningstilbud som arbeidsmarkedet etterspør. Regjeringen oppfordrer i Stortingsmelding 14, kompetansereformen Lære hele livet, alle fagskolene til å vurdere hvilke av fagområdene sine det kan være aktuelt å søke om fagområdeakkreditering for. VEA var den første fagskolen som oppnådde å få akkreditert et fagområde. Dette skjedde i 2012, og etter 2016 så har ytterligere 8 fagskoler oppnådd en fagområdeakkreditering. Den siste fagskolen som fikk akkreditert et fagområde var Medlearn. Medlearn fikk akkreditert fagområdet helse og oppvekst i NOKUTs styre for nøyaktig i en uke siden. Gratulerer til Medlearn. Vi i NOKUT ønsker at det på sikt også vil være mulig for fagskoler å oppnå en institusjonsakkreditering, med enda videre fullmakter til å opprette fagskoleutdanninger enn det en fagområdeakkreditering gir. Innen høyere utdanning har de aller fleste institusjonene en form for institusjonsakkreditering som gir vide fullmakter. Når det gjelder periodisk tilsyn med kvalitetsarbeid, så er det et nytt virkemiddel som vi nå ruller ut for fagskolesektoren denne høsten. Vi har flere år sett et behov for og ønsket en mer systematisk oppfølging av fagskolene, alla det vi i 18 år har hatt for universiteter og høyskoler. Vi har derfor de siste 2 årene gjennomført en pilot, hvor vi har testet en metode for tilsyn med kvalitetsarbeid tilpasset fagskolesektoren. Piloten ble evaluert av et eksternt byrå og fikk gjennomgående svært gode tilbakemeldinger. NOKUT bestemte da å rulle ut dette virkemiddelet for fagskolesektoren. Tilsyn med kvalitetsarbeid har fokus på fagskolenes eget ansvar for kvaliteten i utdanningene, og det skal bidra til å styrke fagskolenes systematiske arbeid med å sikre og videreutvikle utdanningene.
I tilsynsmetodikken det lagt stor vekt på erfaringsdeling og veiledning før, under og etter tilsynet og kunnskapsspredning. Målet vårt at dette skal bidra til en positiv og tett oppfølging av fagskolene og gi et ytterligere løft som igjen skal bidra til at flere fagskoler blir rustet til å søke om utvidede fullmakter I form av fagområdeakkreditering og på sikt kanskje institusjonsakkreditering. Fagområdeakkreditering og tilsyn med kvalitetsarbeid tema for to av de fire parallellsesjonene som starter klokken halv. De to siste temaene I dag opptak og studentombud. Vi har valgt ut de fire temaene delvis etter innmeldte ønsker fra dere, og delvis fordi vi trenger å høre innspill fra dere om utfordringer som dere møter på de temaene. I sesjonen om opptakskrav til fagskoleutdanning skal det diskuteres typiske fallgruver knyttet til opptaksbestemmelsene, og hvorfor det viktig at fagskolene setter riktige opptakskrav før de søker NOKUT om akkreditering. De som deltar på sesjonen om studentombud får vite mer om hva rollen innebærer, og hvor grensegangen går til andre roller på fagskolen. Nå denne fellesdelen over, så nå må dere flytte dere videre til Zoom-rommene for det temaet dere har meldt dere på til. Hei, jeg heter da Marit Solvik og studentombud. Jeg studentombud for 6 ulike høyskoler. Og jeg begynte I den jobben i fjor sommer. Og før da så har jeg vært vikar på Universitetet I Oslo I 16 måneder. Det har over to og et halvt år som har vært studentombud. Jeg skal da si litt om ordninga I seg selv og hva jeg driver med. Sånn I utgangspunktet kort fortalt, og det står I loven, en nøytral og uavhengig bistandsperson. En nøytral da I den forstand at jeg ikke representerer noen, hverken studentene eller skolen. Uavhengig selvfølgelig fra skolen da, og det en bistandsperson for studentene I deres studiesituasjon. Det som viktigst her vel egentlig å bidra til at studentene får den rettssikkerheten de har krav på. Og her vil jeg si egentlig at en fordel å være jurist, da, fordi at det en del juridiske spørsmål. I hvert fall så det en fordel å ha jus I fagkretsen. Rettssikkerheten går jo da både på saksbehandling, men også på innhold I loven. Studentombudet har taushetsplikt, og tilbudet gratis for studentene. Studentombudet skal ivareta rettssikkerheten, ja. Rettssikkerheten går jo på saksbehandlingsreglene I seg selv. At de får en forsvarlig saksbehandling, en korrekt saksbehandling, og at det rettferdig. Og rettferdig det vil jo si at jeg skal jo ikke prøve å få en student å få mer rettigheter enn andre studenter. Det skal jo være likt for alle. Og jeg kommer tilbake til det. Og det med rettssikkerhet går jo på at de faktisk at skolene følger de materielle reglene. Og da kan jeg følge med en sak mens den pågår, men også se på den I ettertid. Som jeg sier, så skal det ikke være til fordel for en student. Men det viktig da at de får en riktig og korrekt saksbehandling. Et annet poeng at man skal prøve å løse saker da, på så lavt nivå som mulig. For å unngå at det eskalerer, og for å unngå at konflikten blir for stor. Skal vi se. Studentombudet en nøytral samtalepartner, og det vil jo tilsi da, at jeg prøver å ha en objektiv tilnærming. Jeg skal ikke være advokaten deres, men en nøytral jurist som prøver å
opplyse dem om, om hvilke regler de har, og om de har fått en riktig saksbehandling. Skal vi se. Det som jeg kan, altså i det punktet her, altså, så når jeg en samtalepartner, så kan jeg gi dem veiledning, rådgivning, og de kan få mitt syn på om den saken de har, om den passer overens med de reglene, om ting har gått riktig for seg. Jeg kan jo gi dem bistand hvis de ønsker å søke, for eksempel om tilrettelegging, eller om de ønsker å klage på at de har blitt mistenkt for fusk, for eksempel. Jeg skal være et medmenneske, men jeg jo ingen psykolog, og jeg ikke noen fagperson. Jeg kan ikke avgjøre om det faglige innholdet, for eksempel i en klage, riktig. Det går kun på det juridiske, om de har fått riktig saksbehandling. Jeg kan ikke gå inn i det faglige hvis de mener at en oppgave burde ha fått en annen karakter, eller at en oppgave burde ha blitt bedømt til bestått og sånne ting. Men jeg kan hjelpe dem med selve klagebehandlingen. Jeg har jo heller ikke kompetanse da, til å prøve å forutsi hvordan en sak vil gå, for eksempel i klagenemnda. Det er ikke min jobb å gi dem en sånn, ja, her har du 50% sjanse for å lykke, sånne ting. Men min oppgave er å finne de argumentene som er relevant i en sak, for eksempel, og si at hvis du skal klage eller søke, så må du legge vekt på det og det og det, for det er relevant i saken din. Men jeg kan ikke si at når du gjør sånn og sånn, så er du garantert å lykkes, for eksempel, eller garantert å få medhold i en sak. Overfor høyskolen så kan jeg da prøve å påvirke endring i systemene hvis jeg oppdager at det er systemsvikt, eller hvis jeg oppdager at det er ting som er gjort feil i den aktuelle saken, og ser at her har de ikke forstått reglene, så kan jeg påpeke det og foreslå for eksempel nye rutiner til skolen. Men jeg kan ikke instruere dem eller pålegge dem å gjøre sånn og sånn. Men jeg kan si at her er det ikke fullt i og de reglene. Jeg har jo ikke noe beslutningsmyndighet, jeg kan ikke fatte vedtak, og kan heller ikke, jeg er ikke noen sånn klageinstans. Og det at ikke jeg kan instruere høyskolen, det går begge veien, det er uavhengig. De kan heller ikke instruere meg og si at det, sånn og sånn skal det være. Sånn og sånn må du gjøre, eller du kan ikke ta saken her, eller du må være med på de og de møtene. Men jeg kan heller ikke bli instruert av studentene. Så det som, når jeg da er nøytral og er uavhengig, så er det mitt initiativ som jeg gjør ikke noe uten at jeg selv mener at det er riktig å gjøre noe eller gå inn i en sak. Verdigrunnlag. Dette er jo litt av det i loven, men uavhengig da, organisatorisk, fysisk, opptreden. Organisatorisk, så studentombudene er organisert litt forskjellig rundt omkring. Jeg sitter i HR-avdelinga. Noen sitter i, på Universitetet i Oslo, så sitter de i internrevisjon, organisert der. Men det viktigste er at man ikke har noen bindinger til andre ansatte, sånn at man det blir vanskelig å ha integritet og være uavhengig i en sak. Og fysisk da, så sitter jeg da på et eget kontor. Nå sitter jeg langt unna andre ansatte. Jeg har kontor på Høgskolen Kristiania. Så sitter de i et eget kontor på samme fløy som masterstudentene har lesesaler og grupperom. Uavhengig opptreden. Jeg kan jo være med på møter med studenten, for eksempel. Og stort sett så pleier jeg å sitte sammen med studenten, men jeg gir uttrykk for at nå er jeg nøytral, men jeg skal sitte her på en måte på studentens
siden av bordet, fordi at skolen har gjerne flere som sitter der, og det kan virke litt sånn skummelt for studenten å komme inn i et møte med flere som kanskje da sier at de eller skolen kanskje sier at de er uskikket til å ta den utdanningen der, eller at de er mistenkt for fusk. Sånne møter kan gjerne studenten synes er litt sånn utrygg eller litt usikker, og da er det greit at man har et studentombud på siden av bordet som bare følger med at ting går riktig for seg. Og i sånne møter da, så går vi gjerne gjennom saken på forhånd, og så er det studenten som presenterer saken, men så sitter jeg der på siden da, og så kan følge med at studenten får sagt sitt og sånn. Og så kan vi ta et lite sånn oppsummeringsmøte etterpå og gå gjennom, sånn at studenten får på mitt syn på hvordan møtet gikk da. For ofte så er de litt i tvil. Jeg hadde en student som synes at et møte gikk kjempedårlig, men fra utsida så måtte jeg jo si det at du har fått sagt ditt, og jeg synes du var nøytral og saklig. Så det synes jeg er veldig viktig. Konfidensialitet, ja, at jeg har taushetsplikt, at det skal være trygt å komme til studentombudet, det er veldig viktig, fordi at hvis de varsler om ting, det kan jo være spesielt trakassering og sånne ting, men hvis man går til skolen, så er de gjerne nødt til å ta tak i ting. Men studentombudet er helt på siden, sånn at man kan diskutere ting åpent og vurdere, bør jeg gå videre med saken her? Må jeg gjøre det nå? Kan jeg vente etter semesteret ferdig, for eksempel? Kan jeg vente til jeg er ferdig studert? For jeg er ikke nødt til å si fra om ting, hvis jeg ikke går på liv og helse og sånn, men hvis en høyskole eller fagskole får et varsel om ting, så må de jo ta tak i det der og da. Så det er egentlig veldig greit, synes jeg, å ha den rollen at man kan være en sånn åpen samtalepartner uten at man har noe forpliktet seg til å gå videre med saken. Integritet er sånn at ikke la meg påvirke, hverken av studentene eller av skolen til å gjøre ting som jeg ikke føler meg komfortabel med. Som studentombud, sånn som det i dag i hvert fall, så har jeg ikke innsyn i noe av skolens systemer. Det betyr at jeg må få studentens samtykke til å snakke om saken, til å innhente opplysninger, til å få mail, til å ta telefoner med skolen, til å få dokumentasjon eller dokumenter, uansett opplysninger. Og jeg synes egentlig det er greit, for da vet i hvert fall studenten at jeg ikke har noe, hvis de tar kontakt og sier sånn og sånn om saken, eller forteller litt hva saken går ut på, så har ikke jeg noe mulighet til å gå inn og sjekke og forhåndsdømme studenten før vi tar et møte og går liksom gjennom saken ordentlig og sånn. Og jeg tror i hvert fall det kan være en god ting at man ikke har noe innsyn i saken. Studentene, det er jo litt sånn, når kan man ta kontakt med studentombudet? Fordi at studentombudet skal jo være et tilbud som kommer i tillegg til de andre tilbudene på skolen. Det skal jo ikke komme i stedet for noe, det skal ikke ta jobben fra noen. Så jeg tenker, selvfølgelig, studentene har spørsmål om rettigheter og plikter, de har som student. Hvis de ønsker råd eller hjelp i studiesituasjonen, hvis de opplever å ikke få svar fra høyskolen, eller hvis de har utfordringer som student og ikke vet hvor de skal henvende seg, så kan jeg hjelpe dem å finne riktig vei. Men jeg tenker, det med rettigheter og plikter, man har jo gjerne et studieadministrasjon som også skal svare på sånne ting. Så utgangspunktet så tenker jeg at man skal ikke komme til studentombudet sånn bare fordi at man lurer på en ting, men hvis man tenker at jeg har vært i kontakt med skolen, jeg tror ikke de har forstått saken min, eller jeg tror at de har gjort noe feil. Jeg vil gjerne ha en dobbeltsjekk på hva som egentlig
och få en neutral person att se på saken min. Kan vi se. Det som är bland annat min uppgave, det är att hjälpa och bistå studenterna med misstanke om fusk för exempel. Jag kan hjälpa och bistå hvis de vurderar och varsla om trakassering. Och vara med lite in i processen med att varsla. När det gäller med fusk så har ju studenterna krav på advokat täckt av institution när saken blir rejst för klagenämnda. Men fram till saken är rejst så har de inte en krav på advokat och då tänker jag att studentombudet är en naturlig och väldigt fin fin person att få hjälp av. Som jag sa, jag kan läsa inom söknad och klaga och jag kan vara en neutral tredjepart med möte då, som jag sa. Och då kan jag antingen vara med på ett fysiskt möte eller på Zoom naturligtvis eller på Skype. Studentombudet ska vara ett lavterskeltillbud. Det vill säga att de behöver inte hänvisning, det är bara att ta kontakt. Det är ingen som behöver veta något. Och det syns jag är fint med tjänstesplit att en ansatt på skolan kan inte bara ringa och säga du, jag tror att en student här har varit i kontakt med dig, kan vi snacka lite om saken? Och då må jag bara säga att nej, det kan inte. Så det är väldigt fint för det är ingen som behöver veta att studenten har varit och snacka med mig och jag tänker det kan vara fint i en fint för studenten att bara veta att du har enten så enkelt studenter önskar bara att komma och få lite tips, gör saken själv och så inte säga något om att de har varit i kontakt med studentombudet, men andra vill gärna att jag ska ta kontakt med dem för dem och på något sätt släppa saken. Men i vart fall så syns jag det är väldigt fint att man att jag har tystnadsplikt och att jag inte kan säga något om något och att det är tryggt för studenterna att veta. Men som jag sa, jag ska ju vara ett tillbud i tillägg till det som är på skolan från för. Så jag tänker att hvis de ska komma till studentombudet så må de ha en grund för att gå till mig istället för att de går till studieadministration eller att de ja, ta kontakt med de andra instanserna på skolan som kan vara socialrådgivare eller kan vara präst eller så att man har de olika tillbuden men att den grund till att nu går att studentombud för här är det som är riktigt. Ja, och som jag var inne på, jag vill inte gå in i en sak utan att jag själv menar att att det är grund till det. Och involvering, det kan ju, då tänker jag egentligen först och främst på det att jag tar kontakt med en skola eller har en sån involverar mig ut över den kontakten jag har mellan mig och studenten. Men sån, en annan ting är att det är ju inte så att studenterna har krav på att få svar på allt. Och hvis jag menar att här är sak som jag inte kan behandla eller som jag menar att nu har jag gjort mitt i saken och nu kan inte jag gå vidare. Så har inte studenten rätt att klaga på det eller möjligheten till att gå emot den avgörelsen. Men jag ska få en begrundelse för att jag avslutar saken eller för att jag inte går in i saken. Välkommen till del 2 av fagskolewebinaret. Mitt namn är Erin Kristiansen. Jag jobbar mycket med kvalitetsarbete på fagskolan också på högre utbildning. Med mig har jag Anne Lillehammer som är projektledare för tillsyn med kvalitetsarbete på fagskolor och vi ska lose det igenom denne timen. Jag ska bara först ta lite sån praktisk information. Nu ser jag väldigt många har på den där dansen. Det är väldigt bra. Det är väldigt fint om resten också får gjort det. Hur ändrar man namnet sitt? Då går du in på så trycker nere på participant så finner du dig själv
på den lista och så kan man trycka hvis du tar pilen över namnet så och går till more så kan man få ett alternativ som är rename och där är det bara att skriva in där. Och så undervejs idag så ska vi ha en presentation och så ska vi ha lite grupparbete. Och vi kommer att göra det så att vi kör igenom presentationen så tar vi frågor till slut efterpå. Och då kan dere välja att skriva frågor I chatten eller dere kan välja att räcka upp handen med att bruka den där raise hand funktionen. Men när vi är I grupper så håller det bara vifta lite för det är inte så många där det är lättare att se allt sammen. Vi har I hvert fall en fra NOKUT som på en måte skygger seminariet I dag, som her for å lære, så hun vil ikke ha video på og ikke lyd, så hun bare for å observere. Men hun ikke noe skummel. Hun I hvert fall her I bakgrunnen, så dere orientert om det. Og så må dere veldig gjerne stille mange spørsmål. Vi kommer det mange gode spørsmål, så kan vi også bruke de til å videreutvikle våre nettsider, hvor vi har spørsmål og svar. Base, så att vi kan på måte också få lite frågor som många lurer på att vi kan få vägleda på det på våra nettsidor. Så det är bara att vara aktiv på spørsmålet. Då tror jag att vi kör igång. Det är väldigt många olika fagskolor med oss idag. Det syns jag är väldigt glädligt och jag hoppas att vi kan på måte lära mycket av varandra, både att dere lærer av varandra och att vi lærer av noen lærere av dere. Programmet for dagen at vi først må kjøre en introduksjon, hvor vi går litt gjennom kravene I forskriften, hvordan kvalitetsarbeidet viktig, og også til slutt litt utfordringer som vi ser at mange fagskoler sliter med, og som fagskolen selv melder at de synes vanskelig. Deretter går vi over I erfaringsdeling I grupper, og der har vi grunnen til at vi lagt opp til det, at vi... Vi tenker at det dere som best kjenner til gode praksiser I kvalitetsarbeid, og dere som kjenner best hovedutfordringene deres. Så derfor har vi lagt opp en ganske stor bolk hvor dere kan dele erfaringen med hverandre. Så vi jo ganske mange her, så vi deler opp I fire grupper. Og så vil jeg og Ane gå litt mellom gruppene, sånn at dere også kan stille spørsmål til oss underveis. Deretter samles vi til slutt I plenum og tar en liten oppsummering fra på gruppene og eventuelle spørsmål som har dukket opp. Så jeg tror vi kjører I gang. Ane, da ordet ditt. Takk skal du ha, Eirin. Da skal vi altså gå videre og snakke om hvorfor kvalitetsarbeid viktig. Jo, det jo som noen av dere kanskje vil si, jammen, det jo en selvfølge. Kvalitetsarbeidet skal sikre kvaliteten for studentene. Kvalitetsarbeidet og kvalitetssystemer forankret som krav I fagskoleloven, fagskoleforskriften og fagskoletilsynsforskriften. Og regelverket stiller da krav til kvalitetsarbeidet og kvalitetssystemet. Og kvalitetsarbeidet skal sikre at utdanningene drives I henhold til enhver tid gjeldende regelverk. For eksempel når det gjelder krav til akkreditering, det at dere skal kontrollere at dere har fagmiljø på plass, at dere tilfredsstiller krav til organisering og infrastruktur, eller at dere sikrer på at dere har fått på plass sentrale funksjoner som korrekt styresammensetning, klageorgan, studentombud, for å nevne noe. Når kvalitetssystemet, rutiner og så videre utarbeides eller revideres, det jo viktig at dere ved den enkelte fagskole har klart for dere hva som kvalitet I den utdanningen dere tilbyr for deres studenter og for deres fagskole, og hvilke mål dere strekker dere etter. Ansvaret for kvaliteten I utdanningene og kompetansen til å drive fagskole og drive utdanningene dere tilbyr, det ligger hos den enkelte fagskole. Og det styret som øverst ansvarlig for kvalitetsarbeidet. Dette jo den interne kvalitetssikringen som dere jobber med daglig hos dere. Samtidig så har jo NOKUT ansvaret for å følge opp sektoren gjennom akkrediteringssystemer, prosesser og tilsyn. Dette jo da den eksterne kvalitetssikringen.
Og styringssystemet vårt det basert på tillit. Vi har tillit til at dere forvalter fullmaktene deres, og at dere har den kompetansen som skal til for å drive fagskoleutdanningene. Samtidig så har vi i NOKUT en kontrollfunksjon i sektoren. Vi skal følge opp denne tilliten fullmakten gir dere, blant annet gjennom et periodisk tilsyn med kvalitetsarbeid for fagskoler og erfaringsdeling og veiledning. Nå tenker jeg å gå videre med å si noe om hvilke krav vi har til kvalitetsarbeid og kvalitetssystem i regelverket. Og da også si noe om de endringene som kom nå i forbindelse med ny fagskoletilsynsforskrift, som trådte i kraft i august. Hovedtrekkene har dere jo hørt litt om tidligere i dag, så jeg dykker nå ned til hver enkelt bestemmelse og krav. Men før jeg går inn i det, så skal jeg gå inn til kronen på verket, nemlig fagskoleloven, som en sånn liten start, som en kontekst. Et av de viktigste bestemmelsene i loven knyttet til kvalitetsarbeid, det er jo fagskolelovens paragraf 4, tredje avsnitt. Den sier at fagskoler skal ha tilfredsstillende interne systemer for kvalitetssikring. Og studentevalueringer, de skal inngå i dette. Loven sier også at styret er ansvarlig for at dere driver fagskolen i henhold til regelverket, blant annet ved å ha på plass intern kontroll. Dette kommer vi mer tilbake til når vi snakker om kravene i fagskoletilsynsforskriften. Loven er overordnet, så jeg går nå videre da til departementets, eller kunnskapsdepartementets fagskoleforskrift. I fagskoleforskriften så er det spesielt paragraf 49, første avsnitt, som er aktuelt for fagskolenes kvalitetsarbeid. På samme måte som i loven så sier forskriften at fagskoler skal ha et tilfredsstillende intern system for kvalitetssikring av utdanningen. Videre så sier bestemmelsen at systemet skal bidra til kvalitetsutvikling, forbedringer og fagskoleutdanningens yrkesrelevans. Og den skal gi tilfredsstillende dokumentasjon av kvalitetsarbeidet ved institusjonen. Og så skal man jo da avdekke sviktende kvalitet hvis det finnes. Det verdt å merke seg her er særlig krav til dokumentasjon av kvalitetsarbeidet. Regelverket detaljstyrer ikke hvordan dere dokumenterer kvalitetsarbeidet. Det må dere bestemme utifra hva som er hensiktsmessig for fagskolen deres. Men regelverket krever at dere dokumenterer det. Fagskoleloven og fagskoleforskriften er altså regelverket på nivå over NOKUTs fagskoletilsynsforskrift. Og nå skal vi bevege oss over i den nye tilsynsforskriften som kom i august. Som dere har hørt om før i dag, så er regelverket i tilsynsforskriften forenklet. Men for kvalitetsarbeidet er det ikke noen store innholdsmessige endringer sammenlignet med den gamle tilsynsforskriften. Den nye tilsynsforskriften har et eget kapittel om fagskolenes kvalitetsarbeid, og den er delt opp i to paragrafer. Disse paragrafene må ses i sammenheng. Paragraf 4.1 den stiller krav til at fagskolene skal drive systematisk kvalitetsarbeid, mens paragraf 4.2 stiller krav om en beskrivelse av kvalitetssikringssystemet. Kravene er formulert som tydelige krav til handling framfor dokumentasjon. Som jeg var inne på tidligere, så skal kvalitetsarbeidet dokumenteres. Og kravene nå i den nye tilsynsforskriften er jo justert ved å stille litt sånn tydeligere krav til nettopp driften. Så vi først starter ut med paragraf 4.1 og første avsnitt. Den sier at fagskolenes kvalitetsarbeid skal være forankret i fagskolens styre og ledelse. Fagskolen skal involvere ansatte, studenter og eventuelle studentorganer i kvalitetsarbeidet. Det er fagskolens styre som er øverst ansvarlig for kvalitetsarbeidet. Og det er viktig at kvalitetsarbeidet er en del av hele fagskolens virksomhet, på alle nivåer. Fra studenter til faglærere, faglige og utdanningsfaglige ansvarlige, administrativt ansatte, til rektor og helt opp til styret. Noen av utfordringene som vi har sett eksempler på er nettopp en svak forankring i hele fagskolen.
altså en svag kobling mellan kvalitetsarbetet och själva organiseringen och strukturen I fagskolan. En sammanhang mellan organiseringen, ansvarsförhållandet, rapporteringslinjerna och systemet är viktig att ha fokus på. Genom denna kopplingen och förankringen så bidrar ju dere till kvalitetsarbetet och ska med oss genom att skapa en god kvalitetskultur. I gammel forskrift så blev det presiserat att fagskolan skulle utarbeta en årsrapport till styret. Det är inte presiserat I den nya forskriften, men det betyder inte att det inte ska rapporteras till fagskolans styre. Den nya forskriften är tydlig på att kvalitetsarbetet ska vara förankrat I styret och fagskoleforskriften kräver att fagskolan dokumenterar kvalitetsarbetet sitt. Det som är viktigt är att dere finner en måte att dokumentera detta på som är hensiktsmässig utifrån den profilen dere har, størrelsen dere har och egenarten deres. Studentene, de är ju viktiga stämmer I kvalitetsarbetet. Det är ju de utbildningen är till för. Det är därför viktigt att ha studentene med som partnere I det arbete fagskolan lägger ned för att utveckla och förbättra kvaliteten I utbildningarna sina. Kravet om involvering är nytt I denna forskriften som kom I august. Tidigare så gällde kravet studentmedvirkning. Alltså medvirkning som ord, men nu är det alltså ett krav om involvering. Så ett krav om involvering, det är mer än bara medvirkning. När det gäller kravet till studentinvolvering, hur dere väljer att involvera studenterna I kvalitetsarbetet ved fagskolan deres, är upp till dere. Och det vill variera från fagskola till fagskola och mellan utbildningar. Hur dere löser detta på bäst möjliga måte. Det som är viktigt är att dere löser det på en måte som är hensiktsmässig och nyttig och som passar för dere och att det tillfredsställer kraven I regelverket. Då ska vi gå vidare till nästa. Och det är att dere ska jo fastsätta mål för kvaliteten I utbildningen. I den gamla forskriften så stod det också att man skulle ha kvantitativ information som indikerar om målen är nådd. Kravet om kvantitativ information är tagit bort I ny forskrift, men det betyder inte att kvantitativa indikatorer inte är relevant att ha med. Men detta är det upp till dere att bestämma vad som är mest hensiktsmässigt och nyttigt för dere och för den eller de utbildningarna dere tillbyr hos dere. Vi har sett I vurderingar av kvalitetsarbete att någon fagskolor synes att det är utfordrande att sätta goda mål för kvaliteten I utbildningen. Det som är viktigt att tänka på är att målen är ägna till att visa kvaliteten I utbildningarna och att dere kan vurdera om dere når målen. Målen de bör vara realistiska och noe dere tänker är nyttigt för dere och sträcker dere mot. Ett mål kan också vara en kritisk värdi som indikerar sviktande kvalitet. Målen de vill komma fram av systembeskrivelsen deres eller andra strategiska dokumenter. Kravet till system vill jag se lite om efterpå, men det som är viktigt är att målen säger något om vad dere, deres fagskola anser som god kvalitet I de utbildningarna dere tillbyr, så att dere kan vurdere och belysa kvaliteten upp mot målen. Och detta leder mig över till nästa krav, nämligen tredje avsnitt som handlar om att fagskolan ska hämta in information på en systematisk måte för att vurdera om dere ved fagskolan har nått målen dere har satt dere. Selve ordlyden I bestämmelsen är för att vurdera om hver enkelt utdanning når målet för kvalitet ska fagskolan systematiskt inhämta information. Och då nämner de ju då studenter, ansatte, representanter från yrkesfältet och andra relevanta kilder. I tillägg så nämns fagskolans intern kontroll också här, alltså resultater från internkontrollen. Huvudtrekken I denna bestämmelsen är alltså systematik och information från relevanta kilder. I gammal forskrift var sensor preciserat som en av kilderna till information. Så selv om sensor ikke nevnt I ny forskrift, betyr ikke det at dere ikke skal hente inn tilbakemeldinger fra sensor. Sensor jo en relevant kilde, og fagskolelovens paragraf 21 krever også at dere skal ha en ekstern evaluering av vurderingen eller vurderingsordningene til studentene.
hvilken kilde som relevant for dere, må dere vurdere utifra hva som hensiktsmessig og nyttig for deres fagskoleutdanninger og deres fagskole. Nytt i forskrift fra august også den direkte koblingen da, til fagskolens internkontroll. Internkontrollen handler jo, som dere vet, om både kontroll av økonomi og avtaleverk, og det styrets ansvar at fagskolen driftes i samsvar med lov og regler, og at fagskolen må se til å ha kontrolltiltak for å sikre dette. Et eksempel at fagskolen driver fagskoleutdanningene i samsvar med akkrediteringskravene, og at styret ansvarlig for at fagskolen kontrollerer dette. For eksempel det viktig å kontrollere at fagskolene dere tilbyr overholder kravene til fagmiljø, organisering og infrastruktur. Da det fjerde og siste avsnitt i paragraf 4.1, og den knytter seg til fagskolens systematiske kvalitetsarbeid, og at fagskolen skal bruke vurderingen sin av kvaliteten til å rette opp sviktende kvalitet og videreutvikle kvaliteten. Dette jo et kontinuerlig arbeid som aldri tar slutt. Hente inn informasjon, vurdere tiltak, iverksette tiltak og sjekke om tiltakene gir ønsket resultater. Og dette ser vi at noen fagskoler har utfordringer med. Kvalitetssikringen og kvalitetsarbeidet har jo som hensikt å sikre kvaliteten i utdanningene dere tilbyr. Det ikke meningen å skape rigide eller byråkratiske systemer eller prosesser, men prosesser som passer for fagskolen deres, slik at dere sikrer kvaliteten og ivaretar ansvaret dere har overfor studentene. Systemet skal være hensiktsmessig og nyttig for dere. Nå har jeg gått gjennom kravene til det systematiske kvalitetsarbeidet, og så nå vil jeg da gå videre til kravene som gjelder for kvalitetssystemet. Paragraf 4.2 sier hva et system for kvalitetssikring må inneholde. Systemet fagskolens verktøy, slik at fagskolen kan gjennomføre kvalitetsarbeidet som lov og forskrift dikterer. Det at det fagskolens verktøy betyr at systemet må være tydeliggjort og tilgjengelig for de som har bruk for det ved fagskolen. Alt fra studenter, faglærere til rektor. Igjen handler det om å ha et system som hensiktsmessig og nyttig for dere ved fagskolen. Forskriften presiserer at fagskolens beskrivelse av systemet for kvalitetssikring skal vise målene for kvalitetsarbeidet, hvordan arbeidet skal gjennomføres, ansvarsforholdene og rapporteringslinjene. Denne beskrivelsen må være tilgjengelig og forståelig for de som skal bruke. Da har vi kommet til siste avsnitt i kapittel om kvalitetsarbeid og kvalitetssystem. Det gjelder rutiner som fagskoler med fagområdeakkreditering må ha på plass. Fagskolene med fagområdeakkreditering må ha rutiner for oppretting av utdanninger og rutiner for hvordan de endrer utdanninger innen fagområdet de har akkreditering for. Det flere fagskoler som nå søker om fagområdeakkreditering, og det en ønsket utvikling. Jeg går ikke nærmere inn på disse kravene nå i dag. Har vi også en egen bolk om fagområdeakkreditering, og vi tilbyr også egen veiledning for fagskoler som vurderer å søke. Jeg anbefaler at dere tar en titt på veiledninger og nettartikler på NOKUT.no som tar for seg dette emnet. De finner dere jo på nettsidene våre, som jeg sa. Og jeg kan jo si at i et eventuelt tilsyn med fagskolenes kvalitetsarbeid for fagskoler som har fagområdeakkreditering, så dette rutiner og arbeid som vi vil se ekstra på når vi vurderer kvalitetsarbeidet. Da vil jeg gi ordet videre til min kollega Eirin, som vil snakke litt om utfordringer i kvalitetsarbeidet. Ja, nå skal jeg dra oss litt gjennom veldig raskt utfordringer som vi ser i kvalitetsarbeidet, blant annet på basert på erfaring fra piloten vi hadde med tilsyn og kvalitetsarbeid, og oppsummeringer vi har gjort tidligere. Skal vi se, jeg skal bare vente til jeg får kontroll over skjermen her. Sånn. En av de største utfordringene vi ser, eller det er på en måte et grunnleggende problem da, hvis dette skjer, og det er når man har en systembeskrivelse som først og fremst er blitt en skrivebordsøvelse, og den ligger i en skuff og ikke er i bruk.
Det behöver ikke bety at man ikke gjør masse kvalitetsarbeid, men det betyr at det ikke er koblet på det systemet som, som vi har godkjent utgangspunktet. Og det er, kan være mange grunner til at man ender opp der, men jeg tror jo ofte at det kan handle om at ikke systemet er godt nok tilpasset fagskolens egenart, og derfor er det så viktig at systemet er tilpasset fagskolen, at det er i en slags riktig størrelsesorden, at det er hensiktsmessig for dere, slik at dere opplever at det er nyttig å ta det i bruk. Og hvis dere har et kvalitetssystem dere ikke opplever at det er nyttig, så vil vi anbefale å revidere det kvalitetssystemet, slik at dere kan ha noe som er velfungerende for dere. Videre så ser vi at det er en utfordring med når det er uklare ansvarsforhold eller uklare rapporteringslinjer. Altså hvis ikke det er tydelig hvem som er ansatt for hva i systemet, hvordan det skal følges opp, hvem det skal rapporteres til. For det er viktig at det er klart hvem som har ansvar for hva, og det er en utfordring hvis også som vi har vært inne på tidligere med Anna, at ansvarsforhold og kvalitetsarbeid ikke henger sammen med organiseringen av fagskolen. Der kan det godt skje at ansvaret publiseres, og så videre. Og det ser vi at det er en gjengang, at dette mangler i systembeskrivelsen eller i utøvelsen av systemet. Og som Anne var inne på, så er dette med å sette mål for utdanning når vi har fått tilbakemelding fra dere om at dere synes det er vanskelig. Og det hadde vi også et seminar på i fjor, fordi at dere ønsket mer informasjon om det. Og det er som Anne sa, målene må være realistiske, de må være nyttige, og så må de kunne si noe om kvaliteten i deres utdanninger. Og så er det, vi ser jo at veldig mange er gode på å hente inn informasjon, spesielt fra studentene. Men at det ofte noen ganger stopper opp etter innhentingen av informasjonen, at denne informasjonen ikke brukes på en god måte, eller god nok måte da, til å videreutvikle og forbedre utdanningene. Og det handler jo om å gjøre gode analyser av den informasjonen som har kommet inn, og iverksette tiltak der det er nødvendig, og evaluere de tiltakene og om de hadde den ønskede effekten. Og vi ser i tilsynssammenheng at der hender at det skorter. Og også på liksom, dokumentasjon av det. Til slutt så vil jeg dra fram en utfordring med det å sørge for at fagskolen drives i henhold til kravene i lov og forskrift. Og det er jo et krav som har endret seg litt i ordlyd, men hensikten bak er ganske lik. Det betyr at dere må vite i deres, gjennom deres kvalitetsarbeid, så skal dere ha rutiner som sørger for at dere vet at dere driver utdanningen i henhold til kravene i fagskoleloven, i fagskoleforskriften og fagskoletilsynsforskriften. Og at dere har rutiner for å oppdatere utdanningene i tråd med endringer i forskriftene. Så dere skal jo til enhver tid vite om utdanningen deres drives i tråd med kravene til fagskoleutdanninger, og det krever gode rutiner. For eksempel at når dere gjør endringer i utdanningen, må dere vite om det fortsatt har et faginnhold og en struktur som er egnet for at studentene kan oppnå læringsutbytte som er fastsatt på utdanningen, at undervisnings-, lærings- og vurderingsprogrammet er egnet. Hvis det er endringer i fagmiljøet, så må dere sørge for at det fortsatt dekker kravene til fagmiljøet i forskriften. Og for eksempel at når dere har eksamensavvikling, så må de følge reglene for eksamen og klage i fagskoleloven. Og så er det sånn at vi har ikke noen oppskrift vi på hvordan dere skal løse alle disse utfordringene. Og det vil være helt avhengig av deres og utdanningens kontekst. Men vi ser altså at disse punktene her er noe mange sliter med. Og derfor tenker jeg at det er veldig fint at dere har erfaring med dette som dere kan dele i grupper nå straks.